Ja, først velkommen og god søndag til dere alle i Jesu navn. Det var noen som var ganske mye yngre som meg, og jeg lurer på om jeg skal prøve på den om jeg liten eller stor. Går det an å gjøre det? Om jeg liten eller stor, så det best for meg på jord. Å høre Jesus til og gå den vei han vil, det det som gjør meg lykkelig. Så kom jeg til å tenke på en ting, altså nå, de skulle gjerne bygge galleri på bedehuset likevel, ikke sant? Det var to stykker som diskuterte, jeg har tenkt litt på deg. Det var ene sa at nå skal vi bygge nytt nedhus, men vi skal ikke ha galleri, sa han. For da pleide de sitte så av og til var bråkete og forstyrre møte. De som gjerne ikke var glad i Jesus heller ennå, det kunne komme noen. Og så satt de på galleriet, og da ble det ofte spektakel. Så han sa, nei, galleri skal vi ikke ha, for der sitter Satan, sa han. Og så sier den andre, da bygger vi galleri, for han kommer uansett, og en plass må han være. så da kan jo være sånn da. Ja, han kommer likevel. Ja, med sången bønnesong, og da synes jeg ofte er godt, altså, det er godt å få be av med mine ord, men mange ganger blir mine ord så fattige. Og så synes jeg det er godt å få be med salmene i Bibelen, ord som Gud har gitt, og så synes jeg veldig ofte det er godt å be med sångvers. Og så det kan du tygge på, og så kan du få lov å be de inn i deg. Og Jesus som har elsket meg med så overmåte alldeles ubegripelig en kjærlighet og nåde. Og tenn mitt hjerte opp igjen med kjærlighetens iver. Så jeg giver meg ganske til deg hen og alltid hos deg bliver. Tenn mitt hjerte opp igjen. Da hadde de bruk for å be. Og da synes jeg er godt å be også. Det blir så tørt mange ganger, men hør det her. Og så trenger jeg at Jesus tenn mitt hjerte opp igjen. Ja. I dag er det den dag som vi kaller for Kristi forklarelsesdag. Og det er en dag som på en måte skal handle om at Jesus, de fikk se litt av hvem Jesus var. Og hemmeligheten i alt kristenliv, det er å få øye på hvem Jesus er. Og hva han har gjort. Så på en måte så skulle jeg nesten ønske at hver dag kunne være en sånn forklarelsesdag. Så Jesus var større for meg. Jesus var større for meg. Ja, nå er den gamle tekstrekken, den første tekstrekken går jo helt tilbake nesten til oldtiden, men nå er det den andre, og nå skal ikke jeg ha det sett som evangelietekst, men jeg skal prøve å lese ifra den delen som er sett opp så episteltekst, som det heter, det er tekst ifra brevene. Og det er ifra det andre brevet til Peter i det første kapitlet. Sier det episteltekst, så er det bare tre verser sett opp som tekst. Jeg kommer til å lese litt grann lenger, men vi skal lese derifra. Men før vi leser så prøver vi å be. Ja, kjære Herre Jesus, takker deg for meg for å være samlet i ditt navn. Og nå ber vi om din hellige hånd. Og vi ber om det kan være sant for oss da, at du får komme med det himmelske regnet ned på våre tørre hjerte, sånn at det blir som en hage som er frisk og grøn. Vi ber deg om det, så vi kan få leve med deg her i tida, og bli evig salig, alle sammen. Du ser den enkelte som kommer, du vet om oss alle. Og vi takker deg for en ting er sikkert, at du har gitt livet for oss. Amen. Ja, vi leser, tror jeg, fra 12. verset. Jeg kommer også til å dra linjene litt. Jeg tror det er ikke så lenge siden jeg snakket litt fra Peters brev på Jæren, men var det her? Ja, var vi igjen da, Ja, manns minne. Men nå skal vi lese derifra.
Peters andre brev, første kapittel fra vers 12 i Jesu navn. Difor vil jeg alltid minne dykk om dette, ennå det alt veit det og er grunnfest i sanninga som er gjort dykk. Men jeg held det for rett, så lenge jeg er i denne hytta, og vekker dykk ved påminning. Jeg veit at mi hytte brått skal legges ned, noe også vår Herre Jesus Kristus varsla meg om. Men jeg vil med iver arbeide for at jeg alltid skal minnes dette, etter at jeg er borte. For det var ikke oppdikta kløktige eventyr vi fylte, da vi kunngjorde vår Herre Jesus Kristi makt og etterkomme for dykk. Men vi har vært øynevitne til stordommen hans. For han fikk ære og herligdom av Gud Fader, og ei slik røst hørdes over han for den aller høgste herligdommen. Dette er sønnen min, han som jeg elsker, han som jeg har hugna i. Og denne røysta hørte vi komme fra himmelen da vi var sammen med han på det heilage fjellet. Og dess fastare har vi profetordet, som det gjør vel i å akta på. Det er som en lampe som lyser på en mørk stad, til dagen lyser opp fram, og morgenstjerna går opp i hjertet og dykker. Ja, jeg tror jeg stopper der. Det er apostelen Peter, han er nå nærmer seg den tida han skal fare herifra. Antagelig så dør han omtrent samtidig med apostelen Paulus, trolig år 67, under forfølgelsen under keiser Nero. Det heter seg jo da så at Peter ble krossfest, og når han så korset, så roper han ut: jeg er for uverdig til å dø sånn som Jesus. Så han ba om å bli krossfest opp ned. Om det er sant, vet jeg ikke, men det kan godt være. Ja vel, han kommer her og sier: jeg vil minne dere om noe, ennå det vet jeg. Og det er noe merkelig, for her er mange som har hørt veldig mye Guds ord, og likevel så kan du sovne åndelig før du vet ordet av det. Vi har så lett for å sovne. Og så vil han prøve å vekke de, står det. Han vil vekke de med påminning. Og senere i brevet så står han: jeg vil med påminning vekke dykker reine hug. De som er født på ny, de har fått et rent sinn som har lyst til å tjene Jesus. Men så er det så fort en sovner. Har de lagt merke til det? Og særlig kan jeg har fått det litt mer sånn med året da, at jeg av og til får noen trøtteby over meg. Jeg kan sitte nesten i en samtale. Jeg har enda ikke sovnet på talerstolen. Men jeg hørte en altså. Han sovnet mens de hadde bønnemøte på kne. Og det var, ja, det var Kristian Fagerli, han sa det selv, så jeg tror jeg kan fortelle det. Det kjenner han, og han gillet så bare det. Han sa at han sovnet på bønnemøte på kne. Og det var enda til mens han selv ba. Ja, det går an altså. Så når du får det i trøttebyene, så er det ganske vanskelig. Og sånn er det åndelig sett. Det er ikke lett å være en våken kristen. Du vil så lett sovne. Og så blir det himmelske liksom sakte vekke for deg. Og så blir du så nærsynt og jordisk. Og så møsser du brann og gnisten, og så blir du sløv. Har du merket det? Ordet må få vekke oss. Vekke oss opp igjen. Og det er et annet ord som handler om det samme, det i Hebreabrevet. Der står det: de får lyte så mer akta på det har hørt, så de ikke skal drive bort. Dette husker jeg veldig godt når jeg har vært ute og fisket, der har jeg brukt så bildet altså.
For da var det visse plasser der var det litt grunt, så der stod fisken. Og der parkerte med båten, sånn så, ja, det var robot eller påhengsmotor. Og så begynte vi å fiske, og tenkte vi var helt på rett plass. Før vi visste ordet tørre, så var vi kommet langt vekk. Det var jo ikke der vi skulle være. Drive bort ifra det vi har hørt. Drive bort ifra der vi skulle leve. Og da står vi i stor fare for alle sammen. Og du er allermest i fare som ikke er redd for det. Å drive bort ifra Jesus og sovne åndeligt. Og så kommer det et vekkelsesord. Og det begynner jo med at han sier at det, i evangeliet eller i kunnskapen om Jesus har vi fått alt som tjener til Gud og, Guds frykt og liv. Liv og Guds frykt. Og det står enda at vi gjennom disse løftene, evangeliet, løftesordet, har fått del i guddommelig natur. Det betyr ikke at vi er blitt guda, men det betyr at vi har fått en hellig ånd som bor og virker. Han er Gud i hjertet. Det er store ting. At Gud selv er flyttet inn, så du har fått samfunn med Gud, at han bor i deg. Og da kan du skjønne at det kommer noe nytt liv i deg. Når Helligånden er kommet inn, og du er født på ny, så du har ikke lyst til å tjene synd noe lenger, eller leve i verden lenger, men nå skal Jesus eie livet mitt. Og det har vist seg i et nytt liv, som kan kalles for tro og sine frukter. Og nå er det sånn at med et kristenliv så er det enten i vekst. Kristenliv er alltid i bevegelse. Enten er det i vekst, eller så går det mot død. Enten eller. Det er alltid livet i bevegelse. Det jeg har tekket på da, altså. Jeg har sagt at når jeg er rundt og reiser, vet du, så er det noen som er så eksperter på med blomster rundt omkring, og og mange, mange damer er veldig flinke, det står så fint, og noen karer også faktisk, men ikke så mange. Ja, og så er det blomster og flotte greier, jeg ser jo nesten litt for lite sånt. Men nå av og til ser det litt ekstra, så tenker jeg skal skryte. Og jeg kan tenke tilbake i tiden at jeg har sett, tatt rennefart og skal skryte til en voldsom flott blom som står der. Men så ser jeg, han er jo kunstig. For av og til er det plastblomstrag. Og jeg blir ikke til jeg skryter, altså. Jeg vet ikke om du har skrytt og plastblomst noen gang. Nei, for det er liksom ikke helt det samme selv om man var fin. Det er jo dødt. Og det som er dødt, det står like fint hele tiden, da. Trenger ikke vattnet plastblomsten? Hvorfor tror ikke jeg da? Hæ? Står like fint. Men livet, det er alltid i bevegelse. Og så trenger det vatten. Og hvis det ikke får vatten, så visner det. Og er du der med å føre vatten på, ikke drukner det kanskje, hvis det er rett, så går bestanda også. Så reiser planten seg igjen. Og du ser, veksten tar til igjen. Og sånn er det at den sanne tro på Jesus er ikke en viden i hovedskallen, men det er noe som fører til et nytt liv, som får trang til å tjene Gud. Og så formaner han de at de må gjøre enda mer fremgang. Så han kommer med en rekke med formaninger, fordi de har fått altså disse store løftene, og Jesus har fått alt som tjener til liv og Guds frykt, og gjennom de løftene har fått del i guddommelig natur, så står det. Så legg just de for vind på at de trua viser dyd, og i dyd er skjønnsømt, og i skjønnsømt er selvtøyming, og i selvtøyming tålmod, og i tålmod er Guds frykt, og i Guds frykt er brorskjærlek, og i brorskjærlighet, kjærleken kjærlighet til alle. Det er en fin rekke, jeg kan ikke gå inn på de ordene nå. Men altså det er et nytt liv, iver i trua. Så vil at Jesus skal eie livet, og så fører til den kjærlighetens liv, at det er den kjærligheten som Jesus har utøst i hjertet. Jeg har så lyst til at andre skal få det.
Og hva som lyst er at det, så får du et nytt forhold til de troende, ikke sant? Broderkjærligheten. Jesus sitt folk er mitt folk. Og er det noen av de kristne som har det vanskelig, så er det vondt for deg også. Og så lengter du etter å være sammen med de, oppmuntre hverandre. Noe forunderligt med, til og med når jeg var i Afrika og ikke forstod jeg knyste da de sa at det er vanlig, for når de snakket swahili, så merker jeg samfunnet med de som var glad i Jesus. Noe helt merkelig. Så det er et nytt liv som ønsker å tjene Jesus og ønsker å være redskap for hans kjærlighet i denne verden. Og så er det meningen at du skal, så sier han via det, og jeg kan like godt lese det. Når disse ting finnes jo dykk og får vekse, viser det at det ikke er yrkeløs eller uten frukt i kunnskapen om Herren Jesus. Men den som ikke har disse ting, han er nærsynt og blind, og har glemt rensingen fra de gamle syndene sine. Vært de for så mye mer ihuga, det er ihuga, ivrige, ikke sant? Vært så mye mer ivrige brør etter å gjøre kall og utvelgning og rykker fast. For gjør det dette skal det aldri noen gang snubla. For på denne måten skal det få rikelig inngang i vår Herre og frelser Jesus Kristi evige rike. Når disse ting finnes, da viser det at det tror ikke dø. Men den som ikke har disse ting, så da kan du prøve på om du er åndelig sovnet, om dette kjærlighetens liv får utfolde seg. Apostelen sier i Filippabrevet en plass at han for først sier han at han satser ikke på gjerningene sine, for han vil være funnet i Jesus, ikke med min rettferdighet, den som jeg lover, men den jeg får ved tro på Jesus. Så der er målet at han får være i Jesus. Det er frelsen. Og da vet han at det er helt fullkomment. Så sier han samtidig at han jager etter å bli fullkommen. Og at han enda ikke har nådd det. Jo, han er fullkommen i Jesus. Men han jager etter at dette som jeg har i Jesus skal få trenge gjennom hele livet mitt. Så Jesus får eie meg helt. Han jager mot det. Og det er en sunn kristen da, som vet seg på ene siden, jeg er ren i Jesus, men så ønsker jeg at Jesus skal få eie hele mitt liv, den tid jeg er på jord. At jeg ikke skal synde mer, men at jeg skal fortjene han, og få stille mitt liv til hans disposisjon. Og så er det så vondt for meg at det er så, jeg når så lite langt. Ja, vi kan vel bare gi oss da, he? Nei, jeg jager etter det, sa han. Jeg jager etter det. Og sånn vil de troende, sanne troende som lever med Gud. Jesus, jeg ønsker at du skal eie meg mer. At du skal bruke livet mitt mer. At det hendene mine og føttene mine og munnen og alt skal stå til din disposisjon. Sånn ønsker en kristen. Og da kan du prøve på, er det ikke sånn lenger at du ønsker det? Så spørs det om du ikke sovner. Og så kommer apostelen og vil vekke deg. Nei, du må ikke sovne. Du må våkne opp igjen, så du igjen går inn i det du er kalt til. Og da er det ikke først og fremst at ja, nå må jeg ta fatt igjen. Men du trenger få et nytt syn på Jesus. Og derfor jeg begynte med den. Tenn mitt hjerte opp igjen. Og derfor er det når han skriver om disse tingene og skal vekke dem, så snakker han om hva Jesus er for noe. Og da trenger vi en forklarelsens dag, altså. Og det er noe voldsomt fint som kommer videre da, her, når han sier om dette her. For da han slår fast, det er ikke eventyr. Og nå har jeg hele tiden trodd at det er sant at Jesus ble født i Betlehem, og at han dør på korset, og at han står opp igjen. Jeg har på en måte aldri tvilt på det. Jeg tror han kommer igjen nok. På en måte har jeg aldri tvilt på det. Men likevel så blir det av og til nesten så det er bare teori. Bare teori.
Og så blir det så fjernt, liksom. Og at Jesus har all makt i himmel på jord, og snart skal komme igjen i herlighet, da begynte de å si imot. Og da sier folk imot. Tenk at det er noen på bedehuset i Norge som enda tror at det er en som heter Jesus som sitter oppe i himmelen og snart skal komme igjen. Er det ikke løye hva overtro de omgir seg med? Det sier jo folk i dag, ikke sant? Overtro. Tenk at Jesus levde, da tror jo de fleste at det var en mann i Jødeland. Men han døper et kors. Og så tror de at han er Gud. Og så tror de at han har all makt i himmel på jord. Hvor er makten hans? Jeg har ventet på han i 2000 år, og det er like langt. Skjer ikke noe, ikke sant? Det kommer senere i brevet. Og hvor godt det er å få feste. Det var ikke klokt uttenkte eventyr vi kunne gjøre noe. Det er ikke et eventyr vi tror på, men det er sannhet. Han er øynevitne, Peter. Han sier at det, la dere ikke lure. Det er ikke noe vi har funnet på. Det er ikke urkirken sitt syn på hvor stor han var. Så det er liksom lagt, vi kan ikke tro på under og at han gikk på vatten. Og så. Nei, det er noe bare sånn, de oppfatter han så veldig stor. Jeg kommer så mange sånne tvilstanker, jeg skal ikke masse mer deg inn i dere, for da finner det noe ut av selv. Men det er så godt at det har blitt slått fast, altså. Det er ikke eventyr. Og så viser Peter til at han har vært øynevitne, ikke bare til det Jesus gjorde sånn alminnelig, men han har vært øynevitne til en stordom. At han ikke bare er et menneske, men at han er Gud. Jesus gikk jo der, så et alminnelig menneske. Så ut som en alminnelig jøde. Og de trodde, de ville steine han når han sa at han var Guds sønn. Eller at han var Herren. Men Peter og Jakob og Johannes, de fikk være med han opp på fjellet. Og vet du hvorfor det skulle være tre stykker? Ja, det er i hvert fall en av grunnene. Det skal være vitnefast i en kvar rett. Og i Israel så var det dødsdom for falsk vitnesbyrd i noen saker. Og det skulle være tre stykker, så det kan være vitnefast for alle i all framtid, det som skjedde. Så det er hendelser der Jesus tar med seg bare tre stykker. Men tre stykker skulle det være, for at det skulle være absolutt og udiskutabelt vitnefast. Og så er de oppe på fjellet. Og Jesus er der og ber. Det ser ut som disiplene satt der og nesten halvsov. Og så plutselig skjer det noe. Jesus blir forvandlet for øynene deres. Og da ble han ikke noe annet enn han hadde vært før. Men den herligheten som til vanligvis var skjult, den strålte nå ut i full glans. Så ansiktet hans ble så solo, og klærne og alt sammen ble hvite som snø. Og de ser Jesus, ikke Gud direkte, sånn som syndere ikke kan se, men de ser hans guddomsglans stråle frem. Veldig. Og det var i tid de hadde hatt det veldig vanskelig, for Jesus hadde sagt noe som var så vanskelig for de å godta, at Messias skulle dø. Og så kommer det enda til, husker det, det skal ikke tale om noe nå, men så kom det to svære karer som de kjente litt til. Der kom Moses og Elias, loven og profetene, og var helt ett med Jesus. Og det står enda til i Lukas hva de snakket om der på fjellet. De snakket om hans bortgang i Jerusalem. Jesus gikk for å dø. Moses var enig. Elias var enig. Hele gamle testamentet gir sitt vitnesbyrd. Det er sant. Og mens de sitter og hører på, så skjer det enda noe voldsomt. Plutselig så kommer det en lysende sky. Og da visste de hva det var. Det var Guds faders egen herlighet. Der hadde han vært som en skystøtte på ørkenvandringen. Og han kvilte over tabernaklet, og han fylte tabernaklet. Skystøtte, eller skyo, en lysende skyo.
Guds herlighet. Og de blir veldig redde. Og midt ut av den skyen så hører de Gud Faders i egen røst. Dette er sønnen min, han som jeg elsker, han som jeg har hugnet i. Og så sier Faderen tydelig med greie ord hvem Jesus er, mens de ser og så Jesu lysglans og Guds herlighet. Så Peter vet, det jeg forkynner dere om Jesus, det er sannhet. Og litt senere så skulle han altså dø for denne sannheten. Hvorfor kunne han da? For han visste det sant. Alle disiplene, apostlene, bortsett fra Johannes, bøtte med livet sitt i martyrdøden. Ingenting kunne stoppe dem. Hvorfor kunne de ikke? For de visste det var sant. Og de visste det var en sannhet som de kunne dø på. Det er ikke farlig å dø som en Jesu venn. Det er ikke farlig. For vi vet hvem vi tror på. Det er han som har fått nå all makt i himmel og på jord. Og snart skal komme igjen i herlighet. Og det betyr så mye at det ikke bare blir sånne teorier, men det er noe du kan få leve på som er like sikkert som du står på jorda. Jeg husker en påskemorgen. Og som sagt, så har jeg jo trodd at Jesus er stått opp etter grav og alltid. Men det blir så vekk for meg. Jeg kunne tro det var galen, altså. Så en påskemorgen så lå jeg i senga, og så gikk det opp for meg. Jesus lever. Og jeg syns det var så himmelen åpnet seg, altså. Han lever, den frelseren som dør for meg. Jeg tror på noe som holder. Om jeg er den ringeste av alle kristne, det jeg tror på ikke noen ringesaker. Nå er framtid og lys, og jeg gleder meg veien fram til å leve videre. Tenk, Jesus lever. Han er stått opp igjen. Det er sant det vi tror på. Du kan få leve på det og dø på det. Og snart skal han altså komme igjen i herlighet. Det er ikke klokt uttenkte eventyr, men det er det sikreste av alt. De kan fornekte det så lenge de vil, og det har skriften sagt på forhånd, det kommer de til å gjøre. For andre ingenting. Og nå skjer det i tur og orden, sånn som Jesus har sagt, ene tingen etter det andre. Og det er jo mange ting i våre dager som minner oss om løftene. Jeg tenker bare, det forunderlige med Israel, som sagt. Forunderlige med Israel. Så alle kunne tenke at det var et folk som var ferdigt. Nei. Det var det ikke. Og så plutselig så samler Gud igjen. Og så står det at Jerusalem skal ligge nedtrødd av hedningene inntil hedningenes tider et ende. Og nå står det om Jerusalems status. Ikke sant? Så vi er i grenselandet. Og så ser det ut fra andre ord, at jeg kan ikke begynne å rote bort i nomen, så at Israel igjen skal oppleve at hele verden snur i ryggen. Og så ser vi på det som skjer. Og så vet vi, ordet blir oppfylt alt sammen. Alt sammen. Det er ikke farlig å rekne med ordet. Det er farlig å ikke gjøre det. Og så vet vi altså om Jesu makt og atterkomme. Snart kommer han på himmelens skye. Han som har all makt i himmel og på jord. Og vet du hva som skjer i det øyeblikket tegnene hans viser seg? Så begynner hele verden å gråte. For da forstår de, det er sant. Men lukkelig du som har fått at så sannheten din skal du få leve på i tide. Og nå trenger du vekkast opp på det. Det er ikke klokt uttenkt eventyr. Men det er noe som skjedde i historien. Og noe du kan få leve på og dø på. Og så kan få lov å eie livet mitt. Alldeles. Ja, så det trengte han minne dem om.
Det holdt på å bli vekke for deg òg. Og de hørte alle disse spottende tonene, og så begynte de å sige ned, trua sine vinger seg ned, og så løftet han de opp igjen. Nei. Og så kommer det jo en merkelig fortsettelse, da. For da kunne en tenke, ja, når du, Peter, har hatt så svære greier for deg, og sett så store ting, så kan du vel legge vekk det gamle testamentet, he? Nei, dess fastere har med profetordet, sier han. Det som skjedde på Hermon, var det vel antagelig, vi sier ofte Tabor, men det er antagelig det høye fjellet i nord som heter Hermon. Så når han fikk se Jesu herlighet, da gjør deg ikke løs ifra skriftene, men det skal kaste deg tilbake på skriften. Det er sant, og det er disse skriftene som kan holde oss i livet i disse dager. Og derfor sier han videre at det profetiske ordet er som en lampe som lyser på en mørk stad. Og da er det to ting. For det første er det mørkt i denne verden, åndelig talt. Hvor er lyset henne? Her er lyset som lyser på en mørk stad. Husker dere nå det nærmer seg utgangen fra Egypt? Så kom det store mørket innover Egyptelandet. Men da var det én plass der var lys. I Gosen var det lys. Der Herrens ord var, var det lys. Og sånn kommer det til å være de siste dager. Så vi har et lys som kan lyse oss gjennom denne tida. Det er Guds ord. De profetiske og Gamle testamentet like fullt som Nytestamentet. Men så er det en annen plass det kan være mørkt. Det kan være mørkt i hjertet mitt. Har du kjent det når det blir mørkt i hjertet? Hva skal jeg gjøre da? Det profetiske ordet er som et lys som skinner på en mørk stad. Det er det som må inn i hjertet ditt, da, ser du. Ordet må inn i hjertet ditt. Og det, jeg måtte nesten finne opp et, tror nesten Øyvind Andersen har en andakt til det ordet fra Jesaja 50. Jesaja 50. Kven av dykk åttast Herren og høyre på røystene vers 10 der? Kven av dykk åttast Herren og høyre på røystene og tjenerne hans? Når han ferast i mørker, og det ikke skin lys for han, så skal han lita på Herrens navn og stola på sin Gud. Har du vært inne i sånt mørke? Det er så mørkt at det skin ikke et lys. Hva skal jeg gjøre da? Jo, det står her. Lita på Herrens navn og stø seg på sin Gud. Det er noe som er fast om det er aldri så mørkt for deg. Og det er Herrens navn, og der kan du egentlig med full rett si Herrens ord. For det er navnet hans blir åpenbart i ordet, altså. Og stø seg på sin Gud. Da Jesus har sagt, det holder. Om det er aldri så mørkt for deg. Tar du vare på det, så har du lys for evigheten. Det som trengs for å få deg hjem. Og det skal lyse for deg inntil morgenstjerna kjem, det er så varsla at nå bryter morgenen inn, og til dagen bryter fram, står det, morgengryet, det er når Jesus kjem igjen. Da kjem det at det blir fullkomment lyst for de troende, når Jesus kjem igjen. Men inntil da, så har du noe som skal lyse deg hele veien. Det profetiske ordet i skriftene, det er lys for sjela. Og der skal, må vi bli minnet om, ikke sant? Og minne om igjen. Ja, men jeg har jo hørt det før. Ja, men du trenger minnast om det. Fortell det igjen. Fortell det igjen. Vet du at det frafall i Israel, det var i grunn bare ei synd som førte til frafall. At de glemte Gud. Glemte Guds ord. Glemmer du Guds ord, så faller du ifra. Og derfor skal ordet, skal vi minnast om det. Og nå i dag hadde jeg lyst til å minne dere om hvem Jesus er.
Han som har makten, Gud, som snart skal komme igjen i herlighet. Glem ikke hvem du har med å gjøre. Og det er denne frelseren som har sonet syndene dine med sitt blod, og gitt deg alt som tjener til liv og Guds frykt. I Jesus har du alt sammen. Alt som tjener til liv og Guds frykt, står det i begynnelsen på dette kapitlet. Det der jeg siterer ifra. Og derfor trenger vi synge der, som jeg var borte i litt tidligere. «O Jesus, åpner du mitt øye, så jeg kan se hvor rik jeg er.» Så er det ikke noe nytt du skal få. For det var, de snakket med Nils Kjeloen, så sa de i den tiden, og karismatikerne sa, «Gud har mer å gi.» Så sa han, «Da kan jeg i grunn ikke være enig i, for han ga oss alt i Jesus.» Men han har kanskje mer å ta, så du får plass til det, sa han. Så det var en av det han sier. Men det er noe med, det er ikke ved å få noe nytt, men glem ikke bort hva i Kristus du har. I Jesus har du fått alt som tjener til liv og Guds frykt. Og gjennom ordet om Jesus så flytter Helligånden inn i hjertet ditt. Så Gud selv bor i deg. Mer å gi, hva skal du ha da? Hva skal du ha da? Nei, du trenger få øynene opp så du ser hva Herren har gitt oss i Jesus. Og hvem Jesus er. En forklarelsens dag. Og så står det jo der at når de etter den store skyen hadde vært der, så de ble jo så skredde at de datt på jorda. Når Gud kommer ned så blir syndige mennesker redde. Men når de så opp etterpå, så så de bare Jesus alene. Og så visste de, har jeg Jesus alene, så har jeg nok til både leve og dø på videre. Og så kunne de gå ned til dalen, for de visste, det er nok med Jesus. Det er nok med Jesus. Kan det gå ut igjen med den vissheten? Så jeg har faktisk den påskemorgenen, synes det var så godt. Det er jo ikke alltid du får oppleve det. Peter hadde jo lyst til å bygge hytten, hvis det ikke han skulle si. Så han, og da kunne jeg jo tenkt meg å være på den nivået hele tiden. Ikke sant at du fikk så. Men hva det betydde til Jesus leve? At det ordet stemmer. Det er ting som jeg kan få lov å leve på og vet det er sant. Det er ikke Satan som har makt ned på jord. Satan kan ikke bevege seg en millimeter lenger enn Jesus tillater, og den dagen Jesus sier stopp, så er det stopp. Det er ikke så lett å se det, men det står. Og sånn skal vi få lov å regne med ordet i dag, for det er sant. Det er sant. Dette var det jeg i grunn hadde lyst til å minne dere om, men altså Jesus lever. Hva betyr det for deg? Hva betyr det at du kan gå ut med visshet om at det er sant dette, men at han er død for meg, at han er oppreist for meg, at han sitter for Faderen og ber for meg, og at han snart skal komme igjen og hente meg som tror, og at det ingen av dem som tar sitt tilflukt til han skal bli til skamme. Det står, og han kommer til å stå ved hvert eneste ord. Det var ikke klokt uttenkte eventyr. Det skjedde i historien, og ja, så dette er, jeg synes det var godt å få minne dere om. Nå har det satt lenge på gulvet. Det står de som setter seg nest skal opphøyes, så det er litt de snart for nå. Men for be til Gud, kjære Herre Jesus, jeg ber deg for min del, lei du meg i en overo. Jeg er så veik og i fremmed land. Det er mange var som gikk seg vilt på ferd og slepte tak i de frelser han. Men visst jeg vet, du makter fast meg alle. Latt meg få se på deg når synd og dåra, la meg så bar ditt fader auga se. Da vet jeg visst at gjennom tvil og fora, jeg vil nå, din nåde skal til himmelen nå. Så ber jeg det for oss å samle her, Jesus, at du tenner oss opp igjen med dette ditt ord, og bevar oss i det inntil enden. Takk for det lyset som skiner på en mørk stad. Takk for ordet ditt. Amen.